Mari Moen Halse, du skriver jo fantasy. Hvorfor gjør du det? Jeg rett og slett fordi det den sjangeren jeg likte best å lese når jeg var liten. Det var den som fikk meg til å lese. Så liker jeg litt friheten i meg. Jeg kan finne på akkurat hva jeg vil. Jeg trenger ikke forholde meg til mange av de reglene som mange andre må følge. Så liker jeg utfordringen med det. Det at du må finne på veldig mye mer på mange måter. Du må etablere for min del et helt univers i tillegg. Mens hvis du skriver realistisk, så kan du plassere det i en by du kjenner. Mens jeg må lage hele den byen. Så det den delen av det som moro. Men det mange som mener at fantasy har ganske stramme ramme. Ja, det litt sånn paradoksalt. Det på en måte veldig fritt over i stramme på en gang. Det ganske mange regler man må følge samtidig som man helst skal være så original som mulig. Så det en litt sånn selvmotsigelse som jeg synes som stadigvæk dukker opp i fantasy. Også litt som i anmeldelse og kritikk og sånn som sjangeren får, at de vil at den skal være original, samtidig som du må følge sjangerkravene. Så det ja, det et element av det, ja, absolutt. Ja. Hva det du tror gjør at spesielt kanskje barn og unge synes at fantasy det toppen å lese? Det et litt godt spørsmål. Jeg tror veldig på det at det mye virkelighetsflukt, og at det ikke nødvendigvis en negativ ting. At det en litt sånn deilig å rømme fra lekser og fotballtreningen du ikke vil på, den plagsomme læreren eller hva som helst. Og i tillegg så henger det jo litt ifra barndommen at fremdeles det gøy med eventyr, sånn som det var når man var liten. Man har liksom ikke vokst fra det enda, og gjør det forhåpentligvis ikke heller når man blir eldre. Men jeg tror det det at du har det fremdeles litt med deg fra barndommen enda. I fantasybøker som i eventyrer står ofte kampen mellom det gode og vonde sentralt. Men hva tenker Mari om dette? Jeg tror det har blitt mye friere, men det mye fantasy som har veldig korrekt moral fremdeles. Det tror jeg på samme måte som eventyr. Hva tenker du om det? Ja, jeg synes begge deler sånn at det ikke blir for påtrengende. Så selvfølgelig det fint med et godt budskap og en god moral. Men det viktig at det ikke skal være belærende, og at det ikke skal se ned på barna, at det ikke skal prøve å prakke på dem noe. For fantasy som sagt først og fremst en mulighet til å kunne få rømme litt, uten å bli påprakket ting hele tiden. Som da også inkluderer moral og etikk og sånne type ting. Men samtidig det en viktig del av det, tror jeg. Ja. Tusen takk for at du vil være med i bakbøkene. Jo, selv takk.